President, for over 10 år siden la daværende kunnskapsminister Kristin Clemet fram kunnskapsløftet. Og for de som ikke husker det, så skapte det ganske store protester fra norsk venstreside. Nå, et 10 år senere, er det et samlet politisk miljø som mener at kunnskapsløftet tok Skole-Norge i riktig retning. Derfor er det bra at det nå også er stor enighet om fornyingen av meldingen. Samtidig er det litt synd, president, at det ikke blir flertall for forslaget om endringen i eksamensopplegget for 10.-klassinger. I dag oppleves eksamensordningen som urettferdig for elevene. Det vil slå ulikt ut for elevenes grunnskolepoengsum, om de kommer opp i et fag de mestrer godt, eller et fag de mestrer dårlig. Gjennomsnittet på skriftlig eksamen i matematikk ligger for eksempel lavere enn gjennomsnittet i engelsk. En obligatorisk eksamen i norsk, matte og engelsk ville gitt alle elever en mulighet til å få en mer intensiv opplæringsperiode i disse fagene. Studier fra NTNU viser at dette kan være spesielt bra for de elevene som kommer opp i matematikk. I tillegg vil jo en mer intensiv læring fram mot eksamen være en verdifull erfaring i seg selv. President, et moderne kunnskapsløft må også si noe om IKT og digitalisering. Da kunnskapsløftet ble lagt fram, hadde skolene egne datarom, elevene brukte disketter, og IKT-opplæringen gikk stort sett ut på hvordan man skulle skru på PC-en og koble til ISDN-linja. I dag er dataferdigheter grunnleggende i de fleste fag. Digitale ferdigheter er derfor en av de 5 grunnleggende ferdigheter som skal videreutvikles i forbindelse med fagfornyelsen. Særlig for regning og digitale ferdigheter skal det bli tydeligere hvilke fag som har hovedansvar for å utvikle ulike sider ved ferdighetene. Fra og med høsten 2016 er det også igangsatt et forsøk med programmering som valgfag på ungdomstrinnet. Og gjennom dette pilotprosjektet vil da regjeringen legge til rette for erfaringsdeling og kunnskapsutvikling om bruk av programmering i skolen. President, mye er bra i norsk skole, men mye kan også bli bedre. Derfor er det fint at vi får til en fornying av en viktig og riktig reform som kunnskapsløftet. Vi har en bred prosess bak denne meldingen og legger i dag til rette for mer og bedre kvalitet i opplæringen for fremtidens generasjoner.